Pizzikatt, de kan i hele tatt, det er veldig lite de kan gjøre, altså. Nå kjenner jeg litt av vise da, om den mest misunnelige av all misunnelige pianister, Kåre Ørnung. Dressa moran opp så han vart blank og fin. Men han sa, la meg slapp fler pianotimer nå. Jeg vil mye heller spille fiolin. Har spett sammen ganske lenge. Vi har farta rundt omkring med klunk og kvin. Men på tur blir han sur, sånn som pianisten blir. Jeg vil mye heller spille fiolin. Fiolinisten står frem med vibrato og med skjerm. Pianisten sett godt gjemt på plassen sin. Og han får ingen sjans til å vise frem sin figur. Jeg vil mye heller spille violin. Når vi reiser med buss, har jeg fela på mitt fang. Men han gjør noen får ikke sett på plassen sin. Han og flygle blir satt inn i lasterommet bak. Jeg vil mye